Ja. Og derfor sier jeg å komme deg vest. Gratulerer! Alle ringer kjenner et år siden. Nå er veldig beskjedet. Bukke! Nei, jeg sliver. Jeg trenger danse deg. Opp luften og danse deg. Hjerte alle gode. Og si meg så, hva vil du mere? Opp i luften, og så gratulere.